President, forsvaret av Norge skjer langs tre hovedlinjer. Den nasjonale forsvarsevnen vår, det kollektive forsvaret i NATO og bilaterale forsterkningsplaner med nære allierte. Og president, i denne debatten føler jeg et visst behov for å kunne trekke opp noen av de lange linjene for å illustrere hvordan disse bitene henger sammen. Siden 2014 har Norge gjennomført et betydelig løft i forsvarsbudsjettene, gjort investeringer i nytt og moderne materiell, redusert klartidene, styrka blant annet etterretningstjenesten og generelt forbedret den operative evnen. Vi har med andre ord styrka vår nasjonale forsvarsevne, men arbeidet er ikke ferdig og må fortsette, og det må intensiveres. Siden 2014 har vi også styrka NATO. Styrkinga av den nasjonale forsvarsevnen er et veldig viktig bidrag også til å styrke det kollektive forsvaret i NATO, men vi har også stilt oss i spissen for å gjøre NATO mer solid og tilpasset dagens og fremtidens trusselbilde gjennom helt nødvendige militære satsinger og styrking av det politiske samholdet i alliansen. Vi tok sammen med Tyskland og Nederland initiativ til å etablere pilotstyrken til den såkalte Very High Readiness Joint Task Force i 2014, og styrken er nå spydspissen i NATOs hurtige reaksjonsstyrker. Vi har vært svært aktive i utarbeidelsen av et nytt forsvarsplanverk og i den politiske refleksjonsprosessen som har ledet fram til et nytt strategisk konsept som skal vedtas på NATOs toppmøte senere i juni. Vi har med andre ord styrket det kollektive forsvaret i NATO. I årene fra 2014 har vi også inngått flere bi- og trilaterale samarbeidsavtaler om forsvaret av Norge og nærområdene våre. Det gjelder for eksempel en avtale mellom USA, Storbritannia og Norge om samarbeid i Nord-Atlanteren, og avtalen mellom Norge, Sverige og Finland fra 2021 om tettere militært samarbeid. Og selv om NATO helt åpenbart er ryggraden i vår sikkerhetspolitikk, så har vi også knyttet oss til de delene av EUs forsvars- og sikkerhetspolitikk som har vært relevant og viktig, som for eksempel PESCO, EDA og EDF. President, i 2018 begynte forhandlingene med USA om en tilleggsavtale om forsvarssamarbeid for å styrke den siste av de tre pilarene jeg nettopp har snakket om. Avtalen ble ferdigforhandlet i 2021. Den oppdaterer rammeverket for det bilaterale forsvarssamarbeidet vi har hatt med USA siden 50-tallet. Og den setter USA bedre i stand til å gi Norge militær forsterkning i krise og krig. Vi har et ønske om og interesse av å videreutvikle det bilaterale forsvarssamarbeidet med USA, som er vår viktigste allierte. Og denne avtalen muliggjør at samarbeidet både fordypes og forsterkes. For Norge er avtalen veldig viktig. Og jeg er glad for at jeg kunne være med som del av den forrige regjeringen som satt i gang forhandlingene og også sluttførte forhandlingene. Gjennom det jeg nå har nevnt, så har vi de siste 8 årene styrket forsvaret av Norge langs alle de tre hovedlinjene. Den nasjonale forsvarsevnen, det kollektive forsvaret i NATO og bilaterale forsterkningsplaner med nære allierte. Fra den ulovlige russiske anneksjonen av Krim i 2014 og til Russlands brutale angrep på Ukraina 24. februar i år, har sikkerhetssituasjonen i Europa og våre nærområder blitt forverret. I tillegg til gjentatte russiske militære angrep på Ukraina, har Russlands mer aggressive utenrikspolitikk og utvikling av nye kapasiteter bidratt til at situasjonen stadig har forverret seg. Varslingstida for et potensielt militært angrep er nå nærmest ikke eksisterende. Russlands øvingsmønstre har blitt mer komplekse, og de har også de siste årene øvd angrepsprofiler mot norske mål. President, selv om man av og til kan få inntrykk av noe annet når man hører enkelte partier i debatten her, så har det aldri vært realistisk at Norge skulle kunne forsvare seg alene. Til det er vi for få mennesker. Det finnes ikke en sum penger som kunne gjøre at vi hadde et forsvar som kunne stå helt på egne bein, uten å trenge hjelp fra andre. Og sånn er det også for de aller fleste andre land. Og dette var jo årsaken til at Norge var med å grunnlegge NATO i 1949. Og det er ingen alternativer for Norge til å være et aktivt og godt medlem i et sterkt NATO. Sikkerhetsgarantiene er viktige for Norge å få og å gi. Norge har, president, valgt en politikk der vi ikke har utenlandske baser i Norge. Men da er det viktig å huske at forutsetningen for den politikken,
er at vi øver og trener i fredstid sammen med våre allierte, så de kan forsterke oss i en eventuell krisetid. Uten den forutsetningen så faller grunnlaget for den basepolitikken Norge har valgt. Og president, dette er jo en ensidig erklæring Norge avga i 1949. Av og til så fremstilles den som en avtale med Russland, noe den ikke er. Det er heller ingen avtale med noe annet land. Men en ensidig norsk erklæring som både har blitt presisert, fortolket og hatt en dynamisk utvikling i de årene som har gått siden 1949. Og president, det som også er et viktig poeng å presisere med basepolitikken er at den aldri har blitt sett på som et hinder for forberedelser i fredstid når de er relevante for forsvaret av Norge og NATO eller mottak av forsterkninger. President, vi har hatt forhåndslagring i Norge i svært mange år. For sjøstridskreftene kom de på plass i Sør-Norge allerede i 50- og 60-årene. Vi har hatt avtalefesting av amerikanske forhåndslagre som går helt tilbake til 1971. Og vi hadde i lange perioder frem til godt ut på 90-tallet hele 9 flybaser som var såkalte co-located operating bases med amerikanerne. Dette har vi altså gjort helt godt og trygt innenfor rammene av baseavtalen. Nei, unnskyld, av basepolitikken. Så president, er det jo sånn at særlig Rødt og SV her i salen har vært veldig uenige i inngåelsen av SDCA. Av og til så kan man jo få inntrykk av at sinne mot USA overskygger det meste, også evnen til å faktisk analysere hva avtalen innebærer. Og president, det er helt greit og helt legitimt å være mot avtalen, men det er jo ikke det som, eller mot det avtalen innebærer, men det er jo ikke det som skjer her. Her er man jo mot noe avtalen ikke innebærer. Og president, for å gi noen eksempler, hvor i avtalen står det at den innebærer opprettelse av amerikanske baser i Norge? Hvor i avtalen står det at USA kan få gjøre akkurat som de vil? Og hvor i avtalen står det at USA har ansvaret for sikkerheten ved de norske basene? Svaret på spørsmålene, president, er ingen steder. Tvert imot, i artikkel 1 slås det uttrykkelig fast at avtalen ikke endrer norsk base, anløps og atompolitikk. Og det er, president, første gang dette slås fast i en avtale mellom Norge og USA. I artikkel 3 og 4 står det at all amerikansk aktivitet på norske baser skal foretas med full respekt for norsk suverenitet, norske lover og folkerettslige forpliktelser, og etter konsultasjon med norske myndigheter. I artikkel 6 står det at norske myndigheter har ansvaret for sikkerheten, med noen geografisk og saklig svært begrensede unntak, og kun basert på sikkerhetsplaner koordinert med norske myndigheter. President, det er jo også på mange måter interessant å registrere en utvikling som for så vidt har gått over litt tid i dette Stortinget, nemlig at Fremskrittspartiets Christian Tybring-Gjedde og Rødts Bjørnar Moxnes nærmer seg hverandre i stadig flere sammenhenger. Nå går det så langt at de til og med bruker hverandres bilder på ting, som om denne «It walks like a duck and sounds like a duck». Og så kan man jo godt si at utgangspunktet til de to er forskjellige. Den ene skulle gjerne ønske at det faktisk var amerikanske baser i Norge. Den andre ønsker overhovedet ikke at det er amerikanske baser i Norge. Og de har en annen ting til felles, og det er at de stort sett ikke er til stede i salen, annet enn omtrent akkurat når de selv ønsker å snakke, og er ikke så interessert i å høre hva andre har å si. Men sannheten, president, er at dette er en veldig viktig avtale for forsvaret av Norge, for vår evne til å ivareta norske interesser, og den følger et nært og tillitsfullt samarbeid vi har hatt med USA i over 70 år. Det betyr ikke at samarbeidet alltid vil være perfekt, men for et land som Norge, som nettopp bygger vårt forsvar på 3 hovedlinjer, vår egen nasjonale forsvarsevne, den kollektive sikkerheten i NATO, og nært samarbeid og forsterkningsplaner med allierte, så er dette en helt nødvendig, helt riktig og veldig god videreutvikling. Det har tjent norsk sikkerhet svært godt i over 70 år, og kommer til å gjøre det også med denne avtalen.